Är du klar? Ja, ja, ja. Okej, okay, jag vill att du ska spela en baby. Okej. Är det där en baby? Nej, vet du vad? Det här får du verkligen inte till, Ragnhild. Det verkligen vi går till nästa. Okej. Okay. Okej. Okay. Pröv att spela en elefant. Okej. Okay. Det en elefant, det høres ikke ut som en elefant I det hele tatt. Ok, jeg gir opp snart. Men ok, en siste da. Okay. En gammel dame. Okay. Og ryggen min. Åh. Er så ondt I ryggen min. Du, vet du hva, Ragnhild? Det her ikke noe for deg. Du kan virkelig ikke spille teater. Vet du hva, nå skal jeg vise deg hva en ekte skuespiller Kom og sett deg ned, så skal jeg vise deg. Ja, du klar? Ja, jeg klar. Ok. Baby. Ja, det var jo bra det der. Det var kjempefint. Ja, ok. Elefant. Ok. Ok, liksom en elefant. Ok, du flink. Det var kjempefint. Veldig bra. Ok, neste gammel dame. Ok, du vinner. Du bedre enn meg. Men kan du spille mer? Det kan jeg faktisk. Jeg kan spille 5 og til og med 10 minutter. Ok, bra! For jeg har en til igjen. Oi. Så da kan du spille hele episoden? Det kan jeg faktisk. Jeg kan spille så lenge du vil. Det bare å spørre meg. Det bra! Statue! Ok, da ønsker jeg deg velkommen til denne episoden av adventskalenderen. Vi har kommet til dag 11, og det så spennende at vi nærmer oss jul med stormskritt. Og vi skal bare kose oss masse. Hæ? Jeg kan ikke... Jeg visste ikke at statua kunne snakke. Visste du at statua kunne snakke? Nei, du tappte! Oh, du, hallo, du visste jo at jeg måtte spille. At jeg måtte åpne den kalenderen, hallo. Det skikkelig teit. Du sa du kunne spille hele episoden. Ja, men du visste jo at jeg måtte åpne den. Jeg kunne jo ikke spille statu under hele episoden. Statuer, de kan ikke snakke. Så du tappte. Si fra til mor og far. Hva gikk det ham derfra? Julens sanne ånd. Ja, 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 ja. La, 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 la. Ja, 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 ja. Skal vi se? Oi! Boing! Arne, du, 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 du. Takk. Å, det var slitsom. Hva det jeg ser? Det Helge leker. I dag det 11. desember. Og nå skal vi finne luke nummer 11. Og jeg lurer på hvor den kan være. Den nok ikke her, helt nede her. Det ser ikke sånn ut. Men den der. Der luke nummer 11. Og nå skal vi se hva som kan være så spennende oppi her I dag. Oi. Her var dagens tema. Jesus kommer med liv I overflod. Og dagens skriftsted, det Jeremia 29, vers 11. Og der står det, «For jeg vet hvilke tanker jeg tenker om dere», sier Herren. «Han tenker tanker om fred, og ikke til ondt.»
og han vil gi oss fremtid og håp. Ja. Okay, ja. Eller. Ja. Så så har jeg skal vi se. Nej, nej, vi starter her. Ja. Ja. Nej. Ja, her. Så. Så. Ja. Ja. Må du jo koncentrere dig her. Ja, ja. Okay. Så hvis du lægger den her nu. Nej. Ja. Nej. Hej. Hej, hej. Hej. Ja, nej. Ja, ja. Kom her. Ja, så en dans, dans her. Ja. La. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Jeg har fått barn for første gang. Vi har alle eggene klikket. Men jeg har ikke sovet noen ting av dere. For jeg har fått så mye liv her at jeg er helt... Det er liksom litt forstemt, litt for mye, og så de hønene bråker. Ikke kan jeg ta meg en høneplund, og jeg kan ikke sove. Så nå bare roper jeg på Amanda til hun må finne en løsning. Jeg må ha hjelp. Amanda! Amanda! Hei, lille hønepøne. Jeg er så glad. Hva skal du? Du skjønner det at, du skjønner det at disse andre hønene, de er sultne, skjønner du? Jeg har ikke... Jeg er så sliten, Amanda. Jeg har ikke sovet en liten høne på den gangen siden jeg fikk disse barna. Og jeg har vært oppe hele natten, og jeg passet på dem at ikke de faller ut. Og... Ja, men nå har de fått mat, skjønner du, og da blir de stille. Jeg har virkelig fått så mye liv. Stakkars. Jeg skal bare gi hønene mat, skjønner du, for de har ikke fått mat i dag. Ok, jeg kommer snart tilbake. Ok. Skal mamma bare bort og sove litt, men dere skal ikke være redde, skjønner du, fordi at jeg... Og det var det da, Klara Amanda. Hei, hønepøne! Og du, Vak, du kommer alltid rett fra himmelen. Har du fått kyllingene dine nå? Ja, ja. Å, så søte! Ja, så er de ikke skjønne. De er så gul og små, og de ligner på deg. De ligner på mammaen sin. Syns du det? De er jo ikke akkurat hvite, sånn som de blir dine, de pusterne, tenker jeg. Jeg syns de ligner... Ja, ja. Men de er jo så gule, du er jo ikke gul, du. Nei, men de ligner på meg, kanskje jeg likevel, ja. De har jo nebb på øynene, og de er små og søte med to ben. De ligner akkurat på mammaen sin. Det samme, du vet du hva? Det er så fint å få til barna. Men jeg har ikke sovet på meg til døgn. Og nå er jeg så sliten. Og så kommer man, og så sa hun at hun skulle finne et sted til meg, så hun kommer og henter meg. Men jeg kan... Hun sa hun skulle passe på disse kyllingene, men jeg vet ikke om hun klarer det. Selvfølgelig klarer hun det. Hun passer jo på alle dyra her i stallen. Hun passer på de også. Selvfølgelig. Og jeg kan hjelpe henne. Kan du love meg det? Jeg lover hele hjertet mitt. Jeg skal passe på de søte små. Jeg skal kose med dem. Og jeg skal gi dem vann og mat. Og jeg skal synge søte små sanger til dem, så de sover godt om nettene. Jeg skal lære dem opp å være snille med hverandre, jeg. Kjempefint. Ja. Tusen takk skal du ha. Da stoler jeg på deg. Men du, nå kommer Amanda, så nå må du... Tror ikke jeg hun skal se deg? Oi! Ok, ha det. Ja, og se snart, ja. Så bra, jeg får se deg nå. Og vet du hva, jeg er veldig trygg å gå, altså. Ja, for jeg vet at de kyllingene mine, de kommer til å bli tatt hånd om. Så nå går jeg bare og sover. Jo, da kan du komme med meg, vet du. Nå har jeg laget en fin plass til deg. Nå skal vi gå ut. Å, veldig fin. Å, takk skal du ha. Du er nesten som en engel, du, Amanda. Ja.
Ja, dagens tema i dag var at Jesus kom med liv i overflod. Og det er et vanskelig tema å forstå. Men jeg kan prøve å forklare det sånn at hver gang vi trenger noe, så kan vi be til Jesus og spør han om han kan gi oss det vi trenger. Og faktisk så står det i Bibelen at han gir oss det vi trenger. Vi kan be og stole på han. Men han gir mye mer enn det vi mange ganger har bedt om. Ja, det er sant. Og i dag har jeg tenkt å vise dere hvordan man lager engler av en brusflaske. Tror du det kan bli en engel? Det tror jeg absolutt det kan bli. Da vil jeg at du skal hjelpe meg. Ja. Nå har jeg tatt et A4-ark. Ja. Nå skal jeg kle den her med A4-arket. Jeg er veldig spent på å se hvordan denne englen kommer til å se ut, altså, Ragnhild. Mm. Ja. Bra! Skal jeg være med å hjelpe deg litt? Takk. Sånn. Nå har hun teipet her. Ok, da skal jeg begynne å brette inn her. Ok? Da kan du gi meg en teipbit til. Ja, det skal du få. Vær så god. Takk. Og så den andre siden. Ja. Oi, det har vært noe. Sånn. Ok. Og så trenger jeg litt mer teip. Litt grann mer. Ja. Ja. Sånn. Og så må vi faktisk kle nakken, for at engelen kan ikke ha en rød dings i nakken. Så vi prøver å kle den vekk da. Skal vi se. Vi får det til. Må du gi meg en teip litt til. Ja. Ok. Da tar vi altså, kler vi den der. Sånn. Og så kan du tape her. Ja. Sånn, ja. Ok, bra. Da skal vi gi denne engelen en kappe. Ta vi til A4-ark. Du kan faktisk ta også... Ja, gjør det sånn. Da skal vi kle denne med en kappe. Oi. Ja. Ser som det kommer til å bli veldig fint, Ragnhild. Det tror jeg blir fint. Og så kan... Kanskje vi skal bruke lim her i stedet? Da blir det litt finere. Ja. Har du en lim å gi meg? Ja, det har vi, vet du. Ok. Ok. Da limer vi her. Ok. Da blir det litt sånn, litt finere. Ja. Sånn. Du har fått seg kappe. Oi. Tror du nå det kommer til å bli en engel? Det tror jeg virkelig. Ja, det tror jeg også. Og jeg håper dere er like spent som meg på å se hvordan denne engelen kommer til å se ut. Ok. Da skal jeg ta og ta en sånn her. Pøtta i et sånt hode. Laget en liten snur på den. Stopper vi den ned i der. Så blir det snart et hode. Da har vi fått et hode på engelen. Sånn. Da er vi kommet godt i gang. Oi. Og mens vi gjør resten av engelen ferdig, så skal dere få se på noe spennende. Vi ses straks. Sjoko og lade, gutter som er glade, spiser marmelade med en kakespade. Sjoko og lade, de er kjempeglade, lager julekavalkade uten remulade, uten remulade. Hei, hei! Jeg står her med en flotte flaske med brus, rød brus, som jeg har fått hos Lade. Han har vært en tur, tror jeg. Ja, Sjoko, jeg har vært hos noen som lager brus, og faktisk den eldste brusfabrikken i hele Norge. Og den ligger her i Drammen, heter Ås, og vi fikk lov til å komme inn og se hvordan de lagde brus og mange andre ting. Så bra! Og hvordan de pakka det, og hvordan det går ut på bilene, og... Vi skal ta oss en tur dit nå, så skal du få se hvordan det ser ut inni en brusfabrikk. Ja. Skal vi gjøre det? Ja, gjør det. Ja, da gjør vi det. Vi er på besøk i Drammen på en av Norges gamleste fabrikker i sitt slag. Her lager de noe som vi elsker spesielt mye i juletiden. Det er rødfarget og bruser godt i munnen. Hva tror du dette er for noe? Hvor tror du vi er ennå? Nå har vi kommet til et sted hvor de lager denne brusen her, og nå skal du få se.
at det er mye brus som blir laget her i Drammen. På Ås fabrikker og julebrus. Så jeg har med meg Anders. Anders, julebrus, det må vel være det som dere selger mest av, vel? Det er definitivt en av de største produktene, og i hvert fall når det gjelder brus. Det går ca. 750 000 liter julebrus. 750 000 liter? Det er veldig mye, og det er jo fantastisk bra. Jeg tenker du hadde hatt lyst til å ha dette hjemme, ja. Men du, vi må få lov til å se litt videre på hvordan brusen blir laget. Hva er det som er oppi dette greiene her? Er det bare vann og farvestoffer? Nei, det er jo ikke det. Det er mye vatten, og det er mye smak. Veldig mye bringebær. Og det gir en veldig god julebrus. Ja, det gjør det. Ja. Jeg mener, Ås julesinbrus, den er jo den beste i landet. Vi må si det. Det er helt klart den beste i landet. Ja. Inne i dette lokalet står det svære kjeler, og det er her de blander sammen og koker alt som skal i julebrusen. Og så tapper de brusen på flasker i denne svære hallen. Og helt til slutt så går flaskene i kasser. Vi har kommet til enden av denne brusen, som har vært gjennom en lang prosess her på huset. Nå er det ferdig på flaske, og nå skal den ut til de barna som ønsker å få seg julebrus i jula. Hvordan er videre nå? Blir det lastet på båt, eller blir det lastet på fly, eller hvordan? Det er bil det går på. Det er bil, ja. Ja, så det lastes på lastebil her. Og så kjøres det ut i det området som det skal. I butikkene? I butikk. Det er det ungene kjenner, vet du, når de kommer i butikken og så ser de med en flaske brus. Men nå har vi faktisk fått se egentlig hvordan det lages, hvor mye som lages, og hvordan det blir sendt ut. Det er slik at du får julebrus til jul. Dette er fantastisk moro. Dette var gøy å få lov å se. Anders, vi sier takk til deg. Så langt. Artig å få lov til å være på en omvisning, og da håper jeg du drikker mye brus i jula. Selv om mamma og pappa sier at det ikke er sunt, men det er mye som ikke er sunt i jula. Marsipan og alt dette som vi har vist deg. Så ha det bra! Det var mye brusflasker i den fabrikken. Ja, og kassevis. Kjempe mye. Og så sånn 750 000 liter. Men julebrus er mye. Ja, det er mye. Har du lyst til å smake? En liten smakeprøve. Skal vi se? Ja, det det. Oi! Boing! Arn-do-do-do-do-do. Takk! Sjoko, kos deg med brusen. Mens Sjoko står og smaker på julebrusen, som jeg allerede har smakt på i dag, som en veldig god julebrus. Og den må være iskald. Så skal vi ta ut en til på julekalenderen vår, på den der... Jule var jo godt. Det høres veldig godt ut. Napper jeg ut en sånn til. Og vet du hva? Da er det bare 13 dager igjen til jul. Det er ikke lenge. Så nå må vi si ha det til deg i dag også. Og så ses vi i morgen. Ha det bra. Ha det. Klarer du å si ha det nå? Ha det. Yeah.
Enstemmig jury har kommit fram till att ingen andra har klart att fånga upp julens sanna ånd bättre än du har, kära Jessie, så varsågod och gratulerar. Och nu är det kakor och kakao till alla. Hej Dylan. Hej Jessie. Gratulerer. Tack. Men vad ska nu egentligen jag med en dum exercisykel? Varsågod. Vad? Efter allt det dumme jag gjort? Nej tack. Jag förtjänar den inte. Nej, jag vet det. Men är det inte nettopp det julen handlar om? Hör här, hvis ingen av dere har lyst på den cykeln så kan jag gott hjälpa dere att ta den. Kunne till och med ha bruk för den fine hjelmen. Hjelmen? Jessie, hvor mange er klokken? Si fra til mor og far. Hva gikk det ham da fra? Julens sanne ånd. Og hvem er neste mann? Matt Williamson. Han ønsket seg en sykkelhjelm. Synd vi ikke har flere igjen. For å håpe han blir fornøyd med dette. Han vet ikke, vent! Nei, har du sett? Jeg håper ikke jeg kommer for sent. Her har jeg presangen. Det har du, ja. Andre hus på høyre hånd. Tror du det gjør noe at jeg ikke har pakket den inn? Nei, det tror jeg ikke gjør noe i det hele tatt. Hei. Du Matt Williamson? Ja. Jeg du vet, lei for det jeg sa til deg forleden. Det var ganske uhøflig. Alt i orden. Du kjente meg jo ikke engang. Jeg hjelper til med å levere julegaver. Til barn med foreldre i fengsel. Og, altså, vi hadde ikke tid til å pakke inn denne, men vær så god, den til deg. Er det sant? Takk. Tusen takk. Og denne også. Boy. Drømmer jeg, eller? En splitter ny sykkel. Jeg har aldri hatt den. Hei, velkommen til Nødhjelpa igjen. Du vet at vi holder på veldig, veldig, veldig hardt å jobbe og sende mye nedover. Men noen ganger, vet du, når ingen ser på, da tar Per Helge, vet du, og så må han teste. Må han teste tingene litt, vet du. Ja, liksom litt barnslig, ikke sant? Men det ingen her nå, vet du. Så da kan jeg prøve det. Ja, og så har jeg briller. Briller, må vi prøve det. Og så... Skal vi se om det er så lenge, så jeg hopper opp. Jeg skal prøve alt jeg kan. Skal vi se, du klar? Ja, du klar? Ja. Ok, en. Ja, begynner på den siden, ja. Skal vi se. Nå skal vi se. En, to og tre. Nei, en gang til. Å, det var slitsomt. Hva det jeg ser?
Per Helge leker. Han hopper hoppetau. Jeg har lyst til å leke sammen med han. Bare vent litt. Hysj. Hva var det? Hva var det? Er det noen her? Er det noen her? Kom, kan vi gå og se. Det er noen her. Hallo? Hørte du noen? Ja, jeg hører noen. Det er noen bak her. Han må ikke se meg. Ha-ha-no! Hvem er du? Hvem er du? Wow! En tiger, en panter som har vinger. Nei, det går jo ikke an. Engel, du lurer meg. Du lurer meg. Jeg måtte lure deg litt. Jeg så at du lekte. Nei, jeg fikk ikke så lyst til å leke sammen med deg. Du fikk lyst til å leke litt du også, ja. Ja, jeg fikk det. Men det var ikke... Ja, altså, jeg trodde jeg var helt alene da. Og det var du ikke. Vet du at vi ikke alene. Ser deg? Nei. Jeg er aldri alene. Vi ser deg bestående, vet du. Men du, når vi tenker om dette med å være glad og glede seg og fryde seg, så er det lov å være litt barnslig innimellom, er det ikke det? Man skal nesten være som et barn for å komme til himmelen, vet du. Sier du det, ja? Ja, men da går det bra, da. At jeg kan leke litt grann. Da kan du være et barn hvis du vil, vet du. For at det er jo mye alvorlig, vet du, og det er jo mye å tenke på, og mye å sende, så da, det å leke litt grann, det kan, om det er gammel eller ung, så kan du leke. Kan vi leke litt mer, da? Kan vi leke litt mer? Ja! Men da synes jeg det at, ja, vi får jo si at det var litt gøy, da. Du synes det var gøy. Vet du at Jesus kommer med liv i overflod? Liv i overflod, ja. Og da kan det boble litt over, ikke sant? Det bobler inni meg. Husker du den sangen? Ja, det bobler inni meg. Ja, det er bra. Du, jeg blir litt glad igjen når jeg ser deg, Engel. Ja, du, men du, er en liten, du var en liten luring i dag, da. Du var en liten luring i dag, da. Ja. Men da får vi bare si takk for i dag. Og så sier vi ha det bra til alle barna. Ha det bra. Og så ses vi igjen. Og lek masse, dere. Morgen. Ja. Ha det. Ha det. Flaut og trygg.
har engelen fått hår på hodet. Da er en ting som nå gjenstår, og da er englevinga. Det er veldig viktig. Og ta ut A4-ark igjen, og så bretter vi det i to. Sånn. Og så begynner vi å kleppe. Da klepper vi først en runding der nede. Og så spisser vi den litt opp der. Og så går den tilbake. Sånn. Ok. Da har vi fått englevinga, og de skal vi lime på. Da har vi litt lim på her. Da ser vi det bak her. Kom håret litt i veien, men det skal nok gå bra. Oi, der får hodet også, ja. Ja, ja. En hodeløs engel, det var kanskje ikke så bra. Får ikke også julestemningen da, men ok. Sånn. Nå er alt i orden. Altså, nå gjenstår det er jo... Engel har jo personlighet. Det er jeg ganske sikker på. Du må jo ha øye. Et øye der, og et øye der. Ok, og så... er de veldig flengt til å synge. Det står i Bibelen at de priser Gud hele tiden. Og de snakker til hverandre, de kommuniserer, så vi må selvfølgelig ha noe de kan snakke med, en munn. Og hun ser veldig glad ut, for hun er glad bestandig. Jeg er sikker på det. Og det var litt skjev munn. Men, ja, ja. Det er ikke alle mennesker heller som har rette munner. Noen har skjev munn. Jeg har faktisk litt skjev munn selv. Sånn, passer perfekt. Da må de... få litt glitter på seg. Er du ikke enig? Litt glitter. De glitrer jo, de skinner jo. De har glorie og alt mulig. Denne gangen har jeg tenkt å ta sølvglitter. Den så skikkelig glad ut. Guri, for en fin, nydelig, vakker engel. Ok, Veronica, du har talent i fleng. Det skal du ha. Jeg synes den ble litt morsom. Jeg synes det var skikkelig koselig. Det passer på toalettet. Nå ser den ut som en gammel lame. Ja, men det finnes sikkert noen gamle engler også. Er ikke de ganske gamle englene? Kjempegammel dame. Ja. Veldig, veldig, veldig gammel. Ja, det er en gammel engel der. For den har jo hvitt hår, ikke sant? Ja. Men da er engelen vår snart ferdig. Og imens så skal dere få se noe spennende igjen. Så vi ses straks. De to sønnene. Her ser du en mann. Han har epler i hagen sin. Eplene er røde og fine. Det er snart tid for å høste dem. Mannen har to sønner hjemme. Håkon og Mats. Håkon, kan du hjelpe meg å plukke epler? Sa pappaen til Håkon. Nei, jeg har så mye å gjøre. Mats, ropte pappaen. Kan du hjelpe meg å plukke epler? Sa han. Ja, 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 det skal jeg gjøre, sa Mats. Jeg kommer så snart jeg har fått meg støvlene. Håkon angret seg. Han gikk ut i hagen og begynte å plukke epler. Som du ser, har han allerede fylt en kurv. Eppel til. Håkon! Hå! Flott! Sa pappaen. Du kom jo likevel. Her er en ny kurv, og dette skal jammen meg gå fort. Håkon og pappa jobbet sammen til alle eplene var plukket. Men hvor var det blitt av Mats? Han gadd ikke komme selv om han hadde lovt det. Mats? Hvem tror du gjorde det rette? Håkon eller Mats? Jesus sier,
Det vi gjør er viktigere enn det vi sier. I dag er det tema Jesus kommer med overflod. Liv i overflod. Og vi skal lage snølykt. Ja. Hvor langt var... Det er ikke alltid like lett, da. Det er ikke det. Men... Snøen bør være kram. Det er veldig sant. Kram og fin. Men du, før dere driver og, når driver dere og tetter igjen, for et trikk som en snølykt er at du skal ha en åpning. Så du skal sette... Hva du skal ha i snølykt, da? Ta-da. Og du må ha lykt i snølykt. Ja. Ellers er det ikke snølykt. Kan du putte den oppi? Snøen er faktisk ikke så kram i dag, altså. Det er ikke det, og det er ikke så lett. Men ha lykt i snølykten, da. Vi tenner nå. Det. Og da har jeg... Fint er å lage masse snølykter. Å ja. Ha utover. Når det blir mørkt. Men smelter ikke, tenker du nå? Du, det gjør det faktisk ikke. Det blir fint. Men? Kommer oss tiden. Det var fint ute. Vet du hva? Vi lar det være sånn, vi. Og så venter vi på at snøen blir litt krammere. Og så lager vi masse snølykter. Det kan vi gjøre. God plan. I overflod. I overflod. Ja. Men så får vi til takke med dem. Da går vi inn. Da går vi inn. Og ser fra vinduet. Å, kom igjen. Overflod, egentlig. Overflod. Hvis du har for mye av noe, så har du overflod. Hvis du har for mye vann. Hvis du har for mye vann, så blir det flom. Nei, jeg tenker på å drikke da, vet du. Ja, da renner det over glasset da. Da kan du heller dele de to glass. Ok. Å, hvis du har for mye godteri. Da har du overflod av godteri. Ja, det vil jeg ha. Der får du hull i tennene. Ja, det gjør ikke noe for meg. Og jeg har ikke tenner. Altså, da har du i hvert fall nok godteri til å dele med meg, da. Overflod der betyr at du har for mye. Og hvis du har for mye mat, så kan du dele med andre. Da kan du invitere noen på middag, ikke sant? For eksempel, ikke sant? Dele. Og hvis du har for... Går det an å ha for mye liv? For mye liv? Du kan ha for mye liv. Liv i overflod! ja, altså, hvis du har liv i overflod, så har du jo i hvert fall veldig mye liv, da, sånn at du kan leve veldig lenge, kanskje i all evighet. Ja, det er lenge! Det er... kan du ikke dele livet, da? Sånn som... ja, sånn som mat og godteri og sånn som du sa. Når du har liv i... Jo, altså, Jesus kom jo og delte livet sitt med oss. For at vi skal kunne leve lenge. Å, ha liv i overflod! Ja, sånn som du sa, ja. Det er riktig det. Du er smart, du. Jeg vet. Men da kan vi jo dele livene våre også, da. Ja, hvordan da? Ja, akkurat sånn som... Sånn som dele godteri og... mat, og hvis du har for mye av ting, så kan du ikke bare tenke på deg selv, da. Men dele med andre! Ja. Da er det ikke så dumt å ha for mye, da. Å ha overflod? Nei, ikke hvis du kan dele med andre. Koselig at du er der. Her ved peiskroken så pleier vi alltid å kose oss litt ekstra på kvelden. Får vi se, nå har vi kommet til... Det er ikke steiner som er inne. Nei. Ellefte, kan jeg få ta den? Ja, du kan ta. Jesus kommer med liv i overflod. Sakkeus. Ja.
Mm, hva er det med overflod å gjøre? Vi skal jo ha det. Vi gjør jo sånn at vi prøver å fortelle fortellingen for å lære. Hva var det som skjedde med Zacchaeus? Hvem var Zacchaeus? Han var en liten mann som klatret opp et tre. Ja. For å se Jesus. Hadde han liv i overflod? Nei. Ja, nei. Han hadde penger i overflod. Han hadde masse penger. Er ikke det å ha liv i overflod da? Mm. Da har han jo alt. Nei, takk. Men han var ikke veldig fornøyd. Jeg husker, Synnøve, at en av de første leirene du var på, så hørte du den fortellingen. Og da spurte bestefar deg litt etterpå, husker jeg. Og så spurte han, hvorfor klatret Zacchaeus i tre da? Jeg skjønner han var så forferdelig glad i å klatre i trær, sa du. Men det var litt en annen grunn også. Det var at han ville se Jesus. Han var så liten. Og det var så mange mennesker som sa, nei takk. Han slapp ikke til, altså. Så klatret han opp der, og det, han var vel ikke så godt likt heller, var han det? Han var toller. Nei. Han var toller. Ja. Han hadde alt han kunne ønske seg. Ja. Ja. Men det er ikke alltid det er livet. Det er ikke det å ha overflod. Så kom Jesus da. Og etter at han hadde vært inne hos Zacchaeus, så ga han bort halvparten av det han eide og betalte tilbake alt det han hadde tatt. Fire ganger så mye. Hvis han hadde tatt noe av penger av folk. Tenk på det. Da hadde han fått noe annet da, i stedet for penger. At liv i overflod, det er det Jesus som gir. Ja. Hvor finner vi den fortellingen? Lukas. 19. Lukas evangelium, kapittel 19. Slår vi opp i den, Josefine, så har vi den å kunne lese litt etterpå. For det er så viktig. Man husker ikke alltid helt eksakt fortellingen. Men det er lurt å øve seg. Og så er det veldig lurt å lese den etterpå i Bibelen, sånn at man sier det helt rett, så ikke fortellingen forandrer seg. Da skal vi lese hele fortellingen, sånn at vi husker den ordentlig. Skal vi smake videre på fikner og dadler og fersken? Kanskje du får lyst til å smake på sånne litt annerledes ting du også? Vi er tilbake i morgen igjen. Takk for i dag. Ha det bra! Ha det!
Liv i overflod. Hva kan det bety da? Jeg har en vakker dukke her. Den er jeg veldig glad i, for jeg liker vakre ting. Men se her, Amanda har overflod av dukker. Ja, Amanda er veldig glad i dukker og vakre ting. Men du, Jesus, han er vakker han. Oi. Det vakre, det minner meg om Jesus. Og det minner om alt det vakre som Gud har skapt. Det står at Gud skapte alt vakkert i sin tid. For det minner meg om pappa Gud og alt det vakre som han lagde. Men du, se. Alle de lekene jeg har her, da. Det er masse leker. Det er en overflod av leker. Det er jo ikke liv i dem. Men liv i overflod, det har jeg fått av Gud. Men vet du hva? Gud har gitt meg 3 barn, 5 barnebarn og 2 oldebarn. Bare se her på veggen bak meg, så skal du se. De er alle glade og lykkelige, og de har overflod av liv. Det kaller jeg overflod av liv. Ikke sant? Da har vi liv da, fra Gud. Ja, i dag er det som sagt den 11. dagen i desember, og det er ikke så lenge igjen til jul. Det blir spennende når julaften kommer, og vi kan få lov til å åpne pakka. Noen av dere går sikkert på gudstjeneste og får høre på litt vakker julesang. Og i dag i stallen så har vi plassert julestjerne i vinduet. Han er ikke fin der han henger. En lys opp i mørket, og så lyser han opp for stallen. Og julestjerna, det var en stjerne som lyste over Betlehem for å vise veien til noen menn som var i et annet land, som hadde fått vite i en profeti for massevis av år siden at det skulle komme en jødens konge. Og tegnet på det var at det skulle komme en skikkelig fin stjerne på himmelen. Og de fulgte faktisk den stjerna helt til de kom til Betlehem. Og så stoppet han over plassen der Jesus ble født. Det er ganske spennende. Så nå har vi plassert en julestjerne i vinduet, sånn at dere kan se at den skinner over i stallen her. Ja, nå befinner vi oss midt ute i naturen igjen. Og naturen og villmarka er full av bær og fisk og vilt. Og menneskene bruker bare en brøkdel av det. Nå skal vi se litt på hva naturens spiskammer kan bringe oss. Her så du litt av rikdommen i naturen. Det var en molte og tyttebær og blåbær og fisk av forskjellig slag. Så det er bare å lære seg å bruke det og gå ut og forsyne seg.
Men i morgen så skal vi hilse på en annen kar, og det er en veldig dyktig fisker som finnes på fjordene langs Vestlandet. Og jeg skal ikke si hva det dyret er, men følg med i morgen, så får du se. Ja. Han gjør alle ting. Ok, Veronica. Det var ikke akkurat sånn jeg lærte at det skulle være. Ja. Æsj, ja. Det var ikke helt akkurat sånn, nei. Selv. Ja. Ok, ok. Veronica, jeg tror jeg skal vise deg hvordan man egentlig skal gjøre det. Ok. Ok, følg godt med nå. 1, 2, 3. Det er selvfølgelig Gud. Han klarer alt, så han gjør det som ingen kan. Det ja, er selvfølgelig ja, Gud. Nå har jeg sett deg. Han er alt for meg. Jeg kjenner ingen slik som han. Selvfølgelig Gud. Ragnhild, jeg har sett deg nå. Synes du jeg var litt flink? Ja, jeg synes jeg er flink. Men, vet du hva? Vi er faktisk flinke begge to. Fordi du er jo flink til å danse, mens jeg er jo flink til å spille teater. Ja, men det er en ting vi begge to er flink til. Og det er å være i dette verkstedet. Ja, det er faktisk sant. Så 1, 2, 3. Ha det bra! Vi ses i morgen!